Da skal vi gå gjennom øving 4. I oppgave 1 så skulle jeg lage en brevmal i Word. Og der var det en del spørsmål om den også skal fylles ut. For her står det, i vedlegg 2 ser du hvordan et ferdig brev basert på malen ser ut. Men vi skal bare lage en brevmal i Word som den første setningen i oppgaveteksten. Og det som skal være med, altså en mal, da et tilfeldig dokument som vi har vært gjennom før. Og i den malen så definerer dere liksom marga, formatering, og opplysninger og sånt som skal være med. Og i vedlegget her så det vist hvordan den skal se ut. Det eneste problemet den publiseringsdatum for dem som har Mac. Så der måtte dere eventuelt bruke den dagens dato som de kan sette inn. Hvis de får også på eksamen og sånn, så kan det lønne seg å bruke ekstern skrivebord så dere faktisk får sette inn en publiseringsdato. Og den malen ser sånn ut. Og her det bare skrevet inn manuelt med sånn hakeparentes. Det ikke satt det inn de der innholdskontroll for tekstboks. Det samme her også. De her jo også posisjonert med tabeller uten kantlinjetekst. Nei, kantlinjetekst. Uten kantlinjer. Og de kantlinjene først så trykker de på ingen, og så viser rutenettlinjen. For når de tar bort det der, så ser de at de strippelinjene forsvinner. Og de linjene her blir ikke visende på en PDF eller på en utskrift. Og her den publiseringsdatoen. Og den finnes enten på å sette inn og hurtigdeler og dokumentegenskap der. Og den finnes også på utviklerfanen og innholdskontroll for datovelger. Igjen så finnes den ikke på Mac. Ikke på nyere versjon og ikke på 2011. Ellers så skulle de ha inn en tabell i bunntekst. Og her skal øvre kantlinje vises. Og det gjør de også på tabellutforming ved å da velge øvre kantlinje. Og resten på vis rutenettlinje. Og så kommer du til utseende på tabellen. Der kan de jo velge høyde selv, sånn at det ikke blir så mye mellomrom mellom teksten og linja. Og det samme på en andre. Du kan også velge skriftstørrelse, sånn at den blir små nok. Og så skulle de sette inn logoen, da helst i topptekst, for da vil den, hvis brevet blir på flere sider, så vil logoen også være med på neste side. Sammen med bunnteksten, og den blir også med på neste side hvis vi har flere. Da det bare å sette inn bildet derifra. Eventuelt kopiere og lim inn. Men det viktigste med den oppgaven her, det å lagre det som mal. Og det gjør de på fil og lagre som. Og så velger den wordmal.x, der T står for template, som da mal på engelsk. Så det det viktigste på den oppgave 1, det at den faktisk lagret som mal. Om de har gjort det her og lagret det som vanlig dokument, så mister det litt av meningen. Så kommer vi til oppgave 2,
när dere skulle lage en rapportmal. Og det lå det en PDF med som visste hvordan den skulle kunne se ut. Så det følgende krav at du skal ha forside med opplysningene som var vist. Det skal ikke være nummerert. Du skal ha felt for automatisk telling av antall ord på forsida. Tell ord i hele dokumentet. Sammendrag på side 2 skulle ikke ha nummer. Innholdsfortegnelse på side 3 skulle ikke ha sidenummer. Og på første side etter innholdsfortegnelsen så vises overskrift for hoveddelen av rapporten. Overskriften skal være nummerert. Og sidenummerering med start på side 1. Og for å unngå sidenummeret på den første siden så skal de ha inndelingsskift. Og på siste side så skal dere ha bibliografi, stikkordsliste og figurliste, og den siden skal være nummerert. Da ser forsiden sånn ut. De her er også bare skrevet inn manuelt. Men hvis de får noe sånt på eksamen, så vil det jo selvfølgelig bli mer uttelling hvis de bruker den tekstboksen, og den finnes også på Mac. Og det den der. Og her det også beskrevet hvordan dere får til den kombinasjonsboksen. For det var litt problemer med den i timen, at dere fikk lagt inn element, men den der rullegardinen med den kom ikke opp, den pila der du skulle velge. Så prøv å prøv det her og se om det fungerer. Man vet aldri hva jeg kan finne på å gi på eksamen. Hvis det ikke får det, så kan det være en idé å gjøre Word-oppgaven også på eksternt skrivebord, sånn som på Access, eller få lånt dere en Windows-PC. Jeg skal se tilbake til oppgave 2. Det skal ikke være sidenummerering på side 1, 2 og 3. Den skal begynne her først. Og det får de til ved å bruke inndelingsskift. Og det satte inn på oppsett, skift og inndelingsskift neste side. Og for å da få sidenummeret til å begynne på 1, så markerer de sidetallet og formater sidetall. Det gikk også an å gjøre oppi her. Og start på 1. Da vil sidetallet begynne på side 1 der. En feil som har blitt gjort tidligere, det er at de overskriftene, eller det innholdet da, på forsiden, har blitt skrevet med stiltypen overskrift. Og det som skjer da, er at den også vil bli med innholdsfortegnelsen. Og det vil vi jo ikke. Så bruk vanlig skrifttype og heller formater farge og størrelse. Og så er det den feltboksen for antall ord. Og den finner de på felt, og den er også på Mac. Og så er det number words. Altså antall ord. Det skulle være sammendrag. Innholdsfortegnelse settes inn på referanser og innholdsfortegnelse. Og nummererte overskrifter, det får de til på den. Det ser ut som de har brukt en annen enn her. Og det her er også bare skrevet inn manuelt med sånn hakeparentes. Bibliografi setter de også inn på referanser,
bibliografi og velg den du vil ha. Stikkordsregister settes inn der. Den kommer uten overskrift, så overskriften må du lage selv. Sammen med figurliste. Den er der satt i bildetekstliste. Nå er det ingen oppføringer her, fordi det er ingen figurtekst, ingen kilder eller ingen stikkord i den malen. Det står heller ikke noe krav til margstørrelse på rapportmalen, men det var på bredmalen. Og det ender de her da, på egendefinert. Og da kan jeg velge topp, venstre, bunn og høyre. Og i og med at du har flere inndelinger, så kan du også velge å ha annen mark på forsiden enn du har på selve dokumentet. Og så var det oppgave 3. Da skal de bruke den der malen til å lage en rapport. Og så står det at teksten er satt inn, er ikke veldig viktig. Men de skulle ha satt inn bruk underkapittel på nivå 2 og 3. Legg inn informasjon om to bøker, altså skal legge inn to kilder. Som skal settes inn som sitat i kapittel 1.1. Og informasjonen skal nå vises i referanselista, og så skulle de merke ord som skulle være med i stikkordsregisteret. Eksempelet på dem var markert i grønn. Og så skulle de sette inn en figur og sette bildetekst. Så skal de sette en kryssreferanse til det bildet. Og det skal være med i figurlista. Og hvis vi da ser på oppgave 3, så er det lagt inn to kilder her. De her to er lagt inn som stikkord. Og så har vi en kryssreferanse her. Både til side og til figur. Og det her er lagt inn som figurtekst. Og da vil den dukke opp i figurlista når de oppdaterer feltet. Altså oppdater felt. Sammen med stikkordsregisteret. Og måten de legger inn stikkord på er å markere et ord, referanser og merke oppføring under stikkordsregister. Bruker de merke, og så får de opp noen sånne rare tegn. De tar de bort igjen ved å skjule. Og hvis vi nå går ned i stikkordsregister og oppdaterer igjen, så kommer det nye ordet med. Og kryssreferanse til figur sett de inn ved å gå på referanser og kryssreferanse. Du kan velge figur. Og du kan velge, hvis du velger bildetekst med etikett, så kommer figur og navnet. Altså hele. Men de kan også velge bare etikett og nummer, og står det bare figur 1. Du kan også sette inn sidetall, da kommer det hvilken side det er på. Og du kan ha bildeteksten uten figur foran. Så det er forskjellige måter å sette inn den kryssreferansen på. Og så var det kildene. For å sette inn en ny kilde, så har du for eksempel forfatter. Vi har en boktittel, der skriver vi selvfølgelig tittelen på boka.
Så la oss si at den gitt ut i Oslo av Gyldendal. Dette var Gyldendal norsk forlag, men det ikke så viktig nå. Trykker de OK, og da kommer den opp der. Og hvis de da vil sette inn den senere i teksten også, så vil den ligge her. Sånn som de to Haugstad og Lurstad ligger inn her nå. Og da kan den settes inn uten at de trenger å angi den kilden på nytt. Og så må jeg oppdatere bibliografifeltet, og da blir den også med. Og her vil det også komme automatisk da, i alfabetisk rekkefølge. Og da tror jeg det meste var dekt på den øvinga. Når de bruker en, hvis de skal redigere en mal jeg har nevnt her før, så må de høyreklikke og åpne. Og for å bruke en mal så dobbeltklikker vi bare på, og da står det dokument 2 der. Men hvis vi skal redigere en høyreklikk og åpne, og da får du navnet på malen.